Da tenker jeg vi begynner så vidt igjen. Velkommen tilbake fra lunsj, alle sammen. Da håper jeg alle har fått en god lunsj, og vi skal bytte tema. Vi skal snakke om mestring av dagliglivets utfordringer ved disse sjeldne diagnosene. Og vi har tatt mål å prøve å si litt om både barn og voksenalder, og det skal vel holde litt hardt å rekke alt det i detalj på 3 kvarter. Så vi kommer innom mange ting litt i smakebita. Kom gjerne med spørsmål underveis og etterpå. Og denne presentasjonen blir også lagt ut på nettsidene til TRS etterpå. Og det er noen lenker flere steder til mer informasjon på våre nettsider. Og det går også an å ta kontakt med oss hvis det er spørsmål vi ikke får svart på. Og kom gjerne med deres erfaringer og lure løsninger underveis, for her finnes det ikke så mye fasiter. Og det vi skal snakke om, skal vi se om den vil være med her, der, er jo dagliglivet. Og hva er det? Når vi ergoterapeuter snakker om det, så tenker vi på det meste. Det handler om hjemmeliv og familieliv, om barnehage og skole, utdanning og arbeid, og fritid og ferie. Temaer som har vært snakket litt om de herre dagene allerede. Og aktiviteter i dagliglivet, eller ofte ADL, er alle gjøremål og aktiviteter i den enkeltes liv, dag, kveld og natt, vår, sommer, høst og vinter. Og dagliglivet er selve livet, med alle gleder og utfordringer det kan innebære, og handler jo mye mer enn å ha en sjelden bensykdom. Så det vi skal snakke om nå er jo hvordan disse diagnosene kan påvirke dagliglivet. Og dere har jo mange ulike diagnoser med likheter og fellestrekk, som vi har hørt, men også forskjeller. Men utvikling av artrose og ulik grad av kortvokstet kan være felles. Så det å dele erfaringer med løsninger og hvilke utfordringer det kan medføre, det er fint. Det er fint for oss for å lære av dere, og dere har mye gode løsninger å dele med hverandre. Og hva vet vi om dagliglivet med de sjeldne bensykdommene dere har? Det finnes ikke mye forskning, men det finnes litt. Og både den forskningen vi har funnet, og noen av de erfaringene som vi har på TRS, gjennom møte med noen av dere, viser oss jo at mange gjennomfører skole, utdanning og er i arbeid. Og familieliv og hverdag har mange akkurat som alle andre. Det vi har funnet mindre forskning om er jo det med hva folk gjør på fritida si. Hvilke type aktiviteter og hvilke løsninger. Og vi har også lite forskning om hva slags type tilrettelegging folk har og i hvilken grad de bruker hjelpemidler. Men vi har jo noen erfaringer på det. Men vi erfarer jo at sjeldne bensykdommer kan gi funksjonsbegrensninger som påvirker hverdagen. Og de tingene som dere som sitter i salen kjenner godt igjen, er jo de faktorene her. Det er ikke sikkert at alle fagpersonene er like kjent med dem. Det kan handle om kortvoksthet, om leddpåvirkning, noen ledd med nedsatt bevegelighet, som vi hørte, smerter og tretthet, og syn- og hørselsproblemer, som er hyppigere også ved en del av disse diagnosene, som er viktig å være klar over. Og de funksjonsproblemene vi jo erfarer at det kan gi, er å bevege seg over lengre avstander i trapper, henge med i skole- og fritidsaktiviteter, løfting og tyngre husarbeid, rekke opp og ned og nå hele kroppen, få tak i ting, det å kle på seg og komme til å vaske seg, toalettbesøk, og ikke minst det å ha krefter til alle oppgaver i hjemme- og arbeidsliv, som vi hører en del om, kan være krevende. Og det å finne fritidsaktiviteter som passer. Jeg vet ikke om det høres kjent ut, eller om det er noen ting, noe mer vi skulle hatt med.
Det høres ut som det nikkes. Og det vi skal prøve å snakke litt om videre, er jo det med om tilrettelegging i tillegg til de andre tingene vi har hørt om disse dagene, kan bidra til en god hverdag. Det å tilpasse omgivelser, ergonomi og arbeidsstillinger, balanse mellom aktivitet og hvile, og tilrettelegging, hjelpemidler og ortoser, vil vi si mer om. Men først tenkte vi må se litt hva vet vi om dagligliv med de om tilrettelegging av hverdagen med artrose. Hva finnes det av kunnskap der? Og der finnes det jo en del kunnskap som vi har hørt om før i dag. Det er få studier om personer med sjeldne bensykdommer, men det er anbefalt å følge de rådene som personer med artrose generelt gis råd om. Og der er det internasjonale retningslinjer som er oversatt til norsk fra Diakonhjemmet blant annet, som sier at for eksempel ved håndartrose så er det anbefalt å ha gode arbeidsmetoder, bruke enkle hjelpemidler og ha god balanse mellom aktivitet og hvile. Og trening kan bedre håndkraft og redusere smerte i hendene. Og støtteskinner eller ortoser ved artrose i tommelleddet, som jeg har et eksempel på til venstre her, det kan hjelpe for å lindre smerte over tid og sørge for at leddet har en bedre stilling. Og det kan jo også gjelde for andre ledd, erfarer vi. Og ved hofte- og kneartrose så er det jo sterkt anbefalt med regelmessig trening, som vi har hørt før i dag, og at ganghjelpemidler kan være både nødvendig og hensiktsmessig ved gangproblemer. Det erfarer jo mange av dere. Så det handler om tilrettelegging av omgivelser, og ofte nytenking og kreativitet. Og det handler kanskje om å endre vaner. Og vi mennesker er jo noen vanedyr, så det er ikke så lett å endre vaner. Det heter at gammel vane er vond å vende. Men hvis det er en krevende hverdag, så kan det likevel være nødvendig å tenke gjennom hva en gjør og hvordan. Hvordan er hjemmet organisert? Hvor mange skritt må man gå fra kjøkkenet inn på stua og ha med seg ting til et middagsselskap, for eksempel? Det er ikke sikkert at det gjør så mye den første runden, men det kan gjøre en betydning etter hvert. Og hvordan er arbeidsplass og studie eller skole for barn? Kan noe gjøres på en annen måte, og kan det være nyttig med hjelpemidler? Og det er det sikkert noen som har noen erfaringer med i sin egen hverdag. Og ergonomi kan jo være viktig i forhold til når man har vonde ledd. Og det handler om å være bevisst på kroppens stilling når en jobber. Det å ha gode arbeidshøyder, ha en god arbeidsstol og variere mellom å sitte og stå. Kanskje både hjemme og på jobben. Og ha gode redskaper hvis man har vonde hender, og ha håndtak som er gode å holde i. Og ortoser som vi nevnte, og det å ha sterkt og godt koordinerte muskler rundt ledd, hørte vi om før i dag, som også er god ergonomi. Og for dere som har lavere kroppshøyde, så er det jo kanskje sånn at man ofte opplever å måtte finne seg noen løsninger som gjør at man må strekke seg og bruke kroppen i stillinger som ikke er noe veldig hensiktsmessig. Man kanskje finner seg egne løsninger på det. Og balanse mellom aktivitet og hvile. Det var jo nevnt ifra også de anbefalingene fra Diakonhjemmet. Og det erfarer vi er viktig, at det handler om å bli visst på hvordan man bruker kreftene i hverdagen. Og det er ikke noe enkelt. Vi gjør det vi pleier å gjøre, og ofte så stopper vi kanskje ikke før vi er veldig slitne. Men det handler om det å kanskje for seg selv, tenk gjennom hvilke oppgaver inneholder hverdagen.
kanskje lage seg en timeplan og notere ned de oppgavene man har i løpet av en uke. Og ofte kan det være veldig nyttig å ha en lokal ergo- eller fysioterapeut med seg i den prosessen. Hvilke oppgaver er det man må gjøre? Det er jo veldig mye vi gjør som vi må gjøre. Vi må lage middag og handle og hente barn i barnehagen. Og det blir kanskje ikke alltid så mye tid til de tingene som gir påfyll. Så jeg noen hender? Nei. Men det handler om å tenke gjennom hvilke oppgaver er det man kanskje kan gjøre på andre måter? Er det noe man kan velge bort? Og hvilke krav er det vi stiller til oss selv, eller andre stiller til oss? Ofte så er det kanskje vi som stiller større krav til oss selv enn det andre gjør også. Men er det noe man kan velge bort eller få hjelp av andre til å gjøre? Og dette med om ergonomiske tiltak kan gjøre at man kanskje bruker kroppen mer hensiktsmessig og mindre energikrevende. Og dette med å få hjelp vil jo brede oss å komme litt inn på i morgen. Dette med mulige hjelpeordninger i det offentlige hjelpeapparatet. Så vi skal si litt videre om tilrettelegging og hjelpemidler som jo kan være til mange formål. Det kan være for å fremme aktiviteter og greie å utføre gjøremål. Det kan også være for å bruke leddene i ergonomisk hensiktsmessige stillinger og gi avlastning og dempe smerter. Så det vil Unni gi litt mer eksempler på. Ja, det skal vi prøve på. Og dere må gjerne, som Trine sier, komme på banen og si om dere har funnet lure ting og gode løsninger å dele. Vi snakket jo litt i forrige økt om dette med skole og tilrettelegging i kroppsøving, og jeg snakket litt i pausen med andre om at det er ikke alltid det er så godt tilrettelagt. Sånn at, og det vet jo vi, og nå blir dette her, det kunne egentlig vært en tema for en hel økt, akkurat det med tilrettelegging i skolen. Men da må jeg bare henvise til nettsidene våre, for det står mye mer der enn det vi rekker å si nå. Og så må dere bare ta kontakt med oss hvis vi kan bytte om med noe. I samarbeid med lokale ergoterapeuter. Men målet er i hvert fall at alle skal kunne delta i fellesskapet på skolen, på linje med de andre. Og da handler det om, som Trine sa, det å holde tritt, og ikke minst komme seg rundt på skolen. Noen har det så trøblet at de nesten ikke kommer inn inngangsdøra, fordi at den er så tung. Og da er det noen tiltak man kan gjøre. Man kan lette på sånne tunge pumper som ofte er på utgangsdører, eller man kan få søkt om at skolen kjøper en automatisk døråpner. For man skal kunne komme på skolen mens når de andre har gått inn, og likevel komme inn selv. Så det finnes, i Norge finnes det så mye gode løsninger, så det skal ikke være sånn at man ikke føler seg trygg på å kunne åpne ytterdøra. Jeg kommer tilbake til litt dette her å komme seg rundt over lengre avstander med bruk av hjelpemidler eller framkomstmidler. Men så er det dette her med planlegging av skoledagen. Noen synes at det er jo en kabal, det vet vi jo, å få lagt alle timer sånn at de passer etter hverandre, men for noen barn kan det være veldig strevsomt å ha to timer gym og så matte og sitte og konsentrere seg når du egentlig er veldig sliten. Så det å prøve å påvirke, i hvert fall før neste skoleår, om det går an å tenke at timeplanen tilpasses på en gunstig måte. Og ikke minst også at det er mulig å få lagt inn noen pauser. Kanskje noen sakkosekk i bakerste klasserommet hvor man kan ta seg en hvil. Inne i klasserommet er det noen, altså både ute i gangen, som det er på bildet her, sånn at man rekker opp i knaggen sin, ikke man må nødt til å klatre opp og streve med de helt vanlige tingene, men når opp til det som er fellesutstyr i klasserommet, og at ting er plassert litt lurt, og at man har en god stol. Har man vonde ledd, så er, jeg vet det er mange som kan nytte en sånn, for eksempel en sånn arbeidsstol som det er på bildet her, med polstring, og som er god støtte under beina, god støtte i ryggen,
Og det sånn som hjelpemiddelsentralen. Skolen kan låne fra hjelpemiddelsentralen, eller det barn ditt som låner fra hjelpemiddelsentralen. Mens sånn som døråpner og mer sånn fastmonterte ting, de sånn som skolen måtte få inn på sitt budsjett. Så det, skal vi snakke litt om finmotoriske aktiviteter, for det jo det å klippe alle sånne, ikke minst hvis man har artrose i tommeleddet, sånn som jeg har. Så det noen tiltak som vi kommer litt tilbake til, og så vet jeg ikke om noen av barna deres eller dere selv har noen syn- og hørselsproblemer, vi bare vet at det noen av diagnosene hvor det litt mer vanlig. Nå ikke vi noen eksperter på det, så derfor har vi lagt inn en lenke til Statped som har god informasjon. Så det uteplassen, der man må ikke glemme den, og det ikke alltid så lett å få tilrettelagt den sånn at, at barna kan være med på akkurat det samme som de andre, det vet jeg. Lekeapparater kan være behov for å både skifte ut og tilpasse sånn at de lett å komme opp i, så man får lekt der de andre kameratene og så vil det jo endre seg hele tiden hva barn liker å gjøre da. Noen år det lekeapparater som helt topp, og andre så det å stå og henge et hjørne og ha noe å sitte på hvis man bare står og prater. Sånn at uteplassen både til fri lek, men også litt sånn time-out. Og da det et tips som jeg vet noen til og med har tatt, og om å være med i foreldreutvalget på skolen, for da kan du være med på påvirke det å få kjøpe nye lekeapparater, og en god huske, sånn som det fuglerede huske som her, som på bildet som man, hvor det lett å komme ut og opp og ned av, hvor det plass til et par barn, og litt sånn sosialt. Vi har lagt inn, denne her blir jo lagt ut en presentasjon, og da blir jo disse lenkene aktive, og det noen lenker til gode sider, hvor det her handler om god og tilrettelagt skole for alle. Kunnskapsbanken, det NAV sin kunnskapsbank, de må jo bare skryte av NAV. Deres nettsider, de vet jeg har gått på klarspråkkurs i NAV. Så nå går det an å skjønne det som står på nettsiden til NAV. De har blitt så flinke til å skrive forståelig og ha kort, oversiktlig informasjon. Så bare ikke vær redd for å gå inn der. Og så har de laget en kunnskapsbank med mange flotte artikler. Også noen sånne webinarer som er filmet. Absolutt anbefalt å gå inn og se på. Så det en stor ting, og det dette med utedager og skole og turer på skolen. Og det noen trenger jo, sånn som på bildet, ha med seg kjøre elektrisk rullestol, eller bruke sparksykkel, eller en annen sykkel, eller et eller annet framkomstmiddel. Og da stikkordet planlegging. Da går det ikke an at skolen plutselig sier at i morgen skal vi på tur, og så kanskje ikke rullestolen i orden, eller så hvem skal frakte den, og så det må være dere må få vite når turer skal være. Det klart at noen ganger så det kjempefin sol, og så drar man litt på sparket, men de fleste turer lagt inn i sånn årshjul, og den må dere be om å få del i, sånn at dere vet når turene kommer, og aktivitetsdagene. Og ikke minst leirskole, det planlegges vel ofte i første klasse, det som skal skje i sjette klasse, så da det om å gjøre å være på banen, sånn at man det blir valgt en leirskole som egnet for ditt barn. Norge jo et land med, etter min mening, alt for mye toppturer. Det kan ha like fin tur om man går på flatmark, eller på litt terreng, men må ikke opp på topper for å ha det fint. Så det å få vurdert hvilket hjelpemiddel skal brukes, skal man ha med seg elektrisk rullestol, så må den være på skolen. Og dere kan ikke få en telefon på jobben og si at rullestolen ikke her. Det vet jeg folk har opplevd, og så kanskje får ikke barn en gang vært med på tur. Og så det hvordan turer legges opp. Må man gå hele veien, eller kan man kjøre med rullestol litt av veien? Vet noen som, også elektrisk rullestol, ikke så lett for læreren å gå og trille, men noen har alliert seg med andre foreldre, sånn at det 2-3 barn som kan kjøre denne rullestolen, så hvis barnet ditt vil gå litt og kjøre litt og gå litt og kjøre litt, for å få rørt seg også, så kan et annet barn kjøre den rullestolen hvis den har øvd på det, og det avtalt med foreldre. Og det vil de andre barna være garantert lykkelige for å få lov å gjøre. Og så jeg må bare alltid, når jeg snakker til folk som har, eller dere som har kortvokstighet, så det kommet en ny sykkel som heter Skeno. Den nok litt spesielt for de med akondroplasi, som har kort armer og bein, og litt lang kropp. Men den en sykkel med hjelpemotor som kan brukes fra du førsteklassing.
Og som så god å tilpasse. Det et norsk firma. Nei. Bare anbefaler nettsiden der står der. Der ligger en film inne på hvor han sykler. Så den nå godkjent som spesialsykkel hos NAV, så den kan man søke. Og jeg var også drev og prøvde den ut sammen med en kort voksen person som skulle søke seg den. Du fornøyd? Ja. Flott, Hanna. Ja. Strålende. Så fint, Stian. Det veldig godt å høre. Ja, han sier at den nå det to stykker her som har den hjemme, og sier den ene sønnen, nei, det jo datteren, og da så det Hanna som voksen, og så fornøyd med Skeno. Så det bare å anbefale videre. For den ganske ny. Og den har sånn liftomatisk sete, ikke sant? Sånn at du setter den ned på lavt, og så løfter den deg til dit du skal, og så kan du ha forlenger, altså pedalstengen og alt kan tilpasses. Super, og den har hjelpemotor. Skal vi se, det noe mer du skal si her, Trine? Nei, men vi pleier å snakke mye om det med basetenking, sånn at når man skal på tur, at den ikke utslitt når den kommer fram til der som leken skal foregå, og kanskje bålet skal tennes og litt sånne hyggelige ting, og så har man gått hele veien og helt utslitt, så da kanskje et klu å bruke et framkomstmiddel og så ha krefter til å leke når den kommer fram. Vi kan kanskje minne på det med gratisprinsippet ja. I skolen. For det sånn at hvis skolen finner på en skoletur, så skal ikke dere få telefon om at det dere som må ta dere fri fra jobben og sørge for at riktig hjelpemiddel eller elektrisk rullestol kommer fram til der de skal på tur. Det skolens ansvar. Det sånn vi stadig blir spurt om. Ja, det veldig bra du sier. Så har vi, fordi vi ikke har verdens tid, så har vi lenka til vi har en del av våre sider, hvor det står om dagligliv og sjeldne diagnoser, hvor det står mye mer om skole. Og så har vi noen sider som handler akkurat om det med skolestart og skolehverdagen. Og så har vi en e-læringskurs om det med skolestart når man har kortvokst. Og så det et kurs som skal være her på Frambu, med et digitalt kurs for ansatte i skole og ja, fagpersoner. Og si det du som skal være med på kurset. Ja, det er et samarbeid med Frambu, så det både fagpersoner fra Frambu og fra oss som skal være med. Og det et halvdagsseminar fra 9 til 12, tror jeg, den 25. april. Som for skoleansatte og også for fagpersoner i kommunen som fysioterapeuter og ergoterapeuter. Ja. Og det ligger informasjon både på våre og Frambu sine nettsider. Så det kan dere tipse ergo, fysio, skolen, læreren, gymlæreren, ikke minst. Alle om at bare en halv dag. Det bare en halv dag. Ja, så det må de... tema også kroppsøving, blant annet. Ja, nettopp. Så da har de litt tid. Det 25. april, så har de tid til å planlegge det da. Kan dere si. Og så det noen enda mer skryt av NAV sin kunnskapsbank. Det var litt om skole. Og så går man over og blir student og resten av livet, og så sitter man fryktelig mye ved PC. Og det skal liksom være lett arbeid, men det noe man kan få vondtere av, så det i hvert fall det å sitte lenge rolig og skrive på PC. Så da det ikke minst viktig at det en ergonomisk godt tilpasset kontorarbeidsplass eller studieplass. Og mye av dette utstyr som på bildet her, det jo sånn vanlig kontorutstyr som arbeidsgivers ansvar å skaffe. Det ikke hjelpemiddel fra NAV, hjelpemiddelsentral, det her. Eneste kan være en ekstra god stol, men vanligvis så får du ikke kontorstol på hjelpemiddelsentralen. Det sånn som arbeidsgiver må skaffe. Og hev- og senkbart bord kan du få på hjelpemiddelsentralen, men det også blitt veldig vanlig rundt i arbeidsplassene. Og en gang ting blir vanlig, i de 1000 hjem eller 1000 arbeidsplasser, så defineres det ut av hjelpemiddelkategorier. Da det sånn som anskaffes av arbeidsgiver. Og der har vi også lenka til mer, som også Brede sikkert snakker litt mer om i morgen om arbeidsliv. Og det står det om arbeid og rettigheter og muligheter på våre sider. Står Sunne og Sykehus med deg og oss? Ja. Vi jo Sunne og oss. Så det noe av dere som bruker noe sånt? Underarmstøtte bruker jeg for eksempel. Ja. Nettopp.
Det er veldig godt, for du har lagt fra deg armene, og armene veier ganske mange kilo hvis du skal sitte og holde de i løs lufta når du skriver i mange timer. Vil du ha noen som har en liten kommentar? Ja. Den er helt supert. Skal vi se om jeg får den til deg. Jeg jo selv utnevnt datanerd, og har nå på, klarer nesten ikke å sitte og bruke mus og tastatur, så jeg fikk hjelp av en kar på voksenopplæringssenteret, i Stavanger, på å søke om øye- og talestyring av dataen. Såpass, ja. Og helt fantastisk. Mm. Det et program som heter Dragon Professional, så styrer hele maskinen hvis jeg snakker til han, og åpner programmer og absolutt alt. Og i tillegg, hvis jeg har såpass vondt en dag at jeg ikke kan snakke, så har jeg montert noe som heter Tobi, heter det merket. Så jeg henger nederst på skjermen, så bare tar to minutter å kalibrere med synet, så trykker, skriver og åpne programmer og navigere på nettsider og alt for meg. Bare en sånn, i tillegg til det som står på skjermen, jeg tenker. Mm, ja, for dette jo enkle løsninger, takk skal du ha for det, gode tips. Det søkt om fra NAV, så ja. Det ligger i hjelpemiddeldatabasen. Så. Nettopp. Da vet dere hvem dere skal snakke med hvis dere vil vite mer om såpass avanserte datahjelpemidler. Så det et annet viktig rom, og det kjøkkenet. Og der har jeg samlet noen gode, noen løsninger som jeg tror er gode i hvert fall. Det kan jo dere kan være enige eller uenige i. Men det med å ha en, hvis man en høy og en lav i familien, eller en som sitter og en som sitter i rullestol og en som ikke gjør det, så det å ha noe hev- og senkbar kjøkkenbenk kan være lurt. Sånn at man har en god arbeidshøyde, og så ikke begge to har enten alt for høy eller alt for lav. Og da, hvis man skal sitte ved kjøkkenbenken, så må man nesten ha en knefritt, altså at det ikke underskap under. Det et bilde der som det lengst, skal vi se, nest bortest, ved siden av trillebordet. Der, det tok vi på Sunnås, det en kjøkken der som tilpasset. Det var et vanlig kjøkken, og så har de tatt bort underskapene, og så har de laget tre skinner og en plate. Veldig enkel tilpassing, hvor du bare har uttrekksplate, og så kan du sette den i hvilken, det klart det et løft da. I hvilken høyde som passer. Det jo fordi det på sykehus, så trengs det forskjellige høyder, men hjemme så vil du kanskje ha en høyde da. Hvis også kan den som står bruke den høyeste benken. Eller så det, kan man jo ha nedsenkbare overskap, som kommer både fram og ned. Det man, kan man, og all sånn tilpassing av kjøkken, det en kombinasjon av tilpassnings, altså man kan søke stønad fra Husbanken via kommunen, og noe hjelpemidler. Mekanismen for å heve og senke hjelpemidler, og trillebord hjelpemidler, mens selve kjøkkeninnredningen boligendring, sånn at det en sånn kombi som man må ha samarbeid med kommunen om. Og så vil jeg jo si at nå det snart en saga blott at man skal ha hyller i underskap, det håper jeg dere ikke har, men skuffer. For å krabbe inn i underskapet for å få tak i det som står bakerst, det unner jeg ingen. Vi har et sånt skap hjemme, det må jeg innrømme, og det kaller sønnene mine for faenskapet. Ikke sitere meg på det da. Og så det noen som har sånne trådskuffer i høyskap også, da kommer man til fra alle kanter, det kjempelurt. Den steikånden der kjempelur med sidehengsel og dør, også utrekksplate, sånn at du slipper å ha hele den der døra i magen før du når inn. Den lur. Og så selvfølgelig lang stang på krana hvis det trengs. Så har jeg å trillebord. Når Trine sa at hvis du skal gå 18 ganger når du skal dekke på et middagsbord, så kan du jo kjøre det på et trillebord. Så er jeg hjemme hos en som sikkert flere av dere kjenner, og jeg har fått lov å ta bilder på kjøkkenet hennes, og fordi jeg har fått tilpasset det veldig fint, det ser ordentlig lekkert ut, det ser ikke ut som en hjelpemiddelsentral, som mange her kan være redde for at det ser ut som når det tilpasset. Her det hev- og senkbare benker og overskap. Og så har hun, og så har det U-form, og det veldig lurt, for da hvis du slipper å løfte fra vasken og over til steikovnen, men da kan du skyve.
Og så har de da selvfølgelig skuffer i underskapet, og så hadde de en sånn fin uttrekksplate, hvis dere ser bildet helt til høyre, eller hva blir det for dere, ja, til høyre, med kjøkkenmaskinen som står fast, og så bare drar hun ut den plata. Det var et fint kjøkken, så hun kan gjerne ta imot telefoner, hvis dere vil ha noen gode råd. Det var kjøkken. Det noen som har noen andre ting som, som ikke jeg har tenkt på? Som dere har funnet som lure løsning for kjøkken? Nei? Da det litt sånn om skriving. Var det en? Ja, men strålende, Anna. Det faktisk ikke min idé. Jeg hørte fra Stian i går. I forbindelse med oppvaskmaskin. Mm-hmm. Hvor det var sånn kurv du kunne ta opp. Ja, han nikker. Og så er det også i stedet for sidehengsel av dør, så får du også ta i stedet døra går under stedet. Ah. Så du liksom blir kvitt hele døra da. Veldig smart. Ja, han tror jeg på en måte han driver og bygger hus, så han tror jeg på en måte snart der man må dra på besøk. Ja, når det huset står ferdig, og med håper det ferdig til sommeren, så ja. Er det tilpasset løsninger i nesten alle rom utenom gjesterommet. Den oppvaskmaskinen, den er ikke kommersielt, det er ikke et hjelpemiddel, for det merker. Det er at den nederste skuffen har hatt noen, altså det jo alltid to. Sånn at den nederste er at når du trukker den helt ut, så kan du liksom klikke på en knapp, så kommer den opp. Wow! Sånn at du kan bare legge... Plutselig var det... Ah, ja. Jeg hører det. Og så dutter han ned igjen, og så inn. Ah. Og så var det da som sagt, som du sa, med denne sidehengselen, men vi har valgt en så du tar ned, og så slipper du han, så forsvinner han inn unna. Perfekt. Sånn at døra er liksom unna. Ja. Og så trekker han ut, og slipper, så slår han seg igjen selv. Ah. Også, så han mye mer oppdatert enn vi er. Men det har jeg valgt en sånn stekeplate, eller kokeplate heter det vel, der alle er på rekke i stedet for to to bak, sånn for vi rekker ikke over til de to Nei, bak. Nei, det er lurt. Og jeg har også satt opp sånn at det er to store zoner, sånn at det varmes opp etter hvert sånn ting som du har på. Sånn at det ikke, ja, du trenger ikke ha alt gående hele tiden. Smart, smart. Og det ene som står på midten her, det fjerde kulepunktet, sokkelskuff som kan brukes som trinn i benken. Det lærte jeg av deg, Stian, en gang vi var på hjemmebesøk for, ikke der du bor nå en gang, tror jeg, der du bodde før der igjen. Og du bare dro ut hele sokkelen, så var det et trinn. Det gjelder å ikke ta et skritt bakover, da, men... Det lærer man seg nok. Så den har jeg tatt videre. Nå har jeg fått enda mye mer lure løsninger fra deg. Takk for det. Skal vi si noe mer? Ja, høyskap som kommer ut, ja. Ja. Yes. Da det litt over til sånne småtteri ting. Det der å håndtere, det finnes det jo ganske mye småhjelpemidler til. Nå er det sånn at man får ikke søkt småting fra NAV lenger, fra hjelpemiddelsentralen, men man søker et tilskudd som heter tilskudd til rimelige hjelpemidler etter nå. Og det er 2070 kroner, og de skal vare i 4 år, så det er ikke all verdens, men da kan man få kjøpt seg sånne vinkla kniver, og hvis det er vondt å få håndledd og skjære i sånn, så får man holdt håndledd i god stilling, og noe ting til å ha på blyanter hvis det er vondt å holde i vanlige blyanter og sakser og det finnes utallige ting. Den multiåpneren elsker jeg, den kan gjøre nesten alt. Skru opp, ikke alt da, store lokk og små lokk og makrelle tomatbokser og litt av hvert, sånn alt i ett. Så er det et sånn hjelpemiddel med til havarbeid. Det finnes masse mer, dette er bare eksempler. Så det må dere dele erfaring med når dere snakker sammen i måltider og siste kvelden her. Så er det sånne hjelpemidler som kategori forlengelse, sånn hvordan nå fram når man ikke når fram med armlengden, som altså alt fra gripetenger til å ta ned ting eller plukke opp ting.
Og det finns masse forskjellige sånne hygiener sånn for å vaske seg på ryggen og tåvasker den lange med sånn hvit dings på enden. Så det finns mye. Så bare snakk med ergoterapeuten I kommunen hvis dere bruker lete opp alt selv. Få tips av dem. Og strømpepåtrekker det bildet der. Hvis det det trøbbel å få opp seg strømper. Nå ned til føttene. Og rekke opp. Den der blå kraken, den sammenleggbar, så den vet jeg noen som går med ryggsekken og har med seg. Men nå det heldigvis slutt på at man må nødt til å nå opp I minibanken og bare vipser vi. Så da trenger jeg ikke egentlig. ikke så mange som har med seg mer, tror jeg. Men det finns lure. Og en krakker må stå I klasserommet hvis det kortvokste barn som da ikke når opp, så må det stå fast krakker. Foran vasken og alle stedene, så man ikke skal løpe rundt og finne dem. Til slutt, nesten. Dette her handler jo om det å være I aktivitet, men noen ganger så må man ha noen hjelpemidler for å være I aktivitet. Om det gåstaver, eller om det en elektrisk rullestol, eller en raptor, som den røde rullestolen her, som en jenta kjører. Og så det en pute for å få avlastet skulderen når man skal strikke. Dette bare eksempler. Og så det en ståarbeidsstol eller kjøkkenbenk. Det noe jeg pleier å anbefale, for da, hvis du har vanlig kjøkken, og du blir veldig sliten av å stå, så kan du få deg en sånn ståarbeidsstol, så du kan sitte I riktig høyde ved benken. Og for den heves så høyt, og så kan du ha en fotring, så den I riktig høyde, så du får vilt bena. Den kan enten belastes, og da står den ro, eller så kan den rulle, så du kan dra deg bort langs benken. Det forskjellige typer, så snakk med ergoterapeuten, og få prøvd ut den som passer. Det mye regelverk, men det egentlig ikke så mye. Det er den paragrafen I folketrygden 1057, hjelpemidler til bedring av funksjonsevne I dagliglivet. Og så det disse her som du må kjøpe selv, som heter noe tilskudd til rimelige hjelpemidler. Da må du bare søke det for bistånd av ergoterapeuten. Og så det du som søker, men du kan få hjelp til å begrunne. Og der må du bare begrunne at du har vonde ledd og trenger ergonomiske hjelpemidler. Og så står det mye mer på våre nettsider, sånn rett I sidene der som det lenket til. Så det litt om ortoser. Her det bildet min. Ja, ta et spørsmål. Ja. Det ikke noe spørsmål, men jeg bruker en sånn sammenleggbar tralle. Som for eksempel når vi her da, så har jeg med meg masse ting, bagger, krakker, og den legger du bare sammen. Eller ja. Holder den sammen og legger den I bilen. Smart. Og den kan du også bruke på butikken eller I stedet for handlevogn og sånne ting. Det også et godt tips. Et bra hjelpemiddel. Nettopp. Når det gjelder ortoser, så det sånn som det har ikke vi ergoer eller fysioer lov til å søke, så da må man gå via en spesialist og få henvisning til et ortopedisk verksted, ortopediingeniører. Og da vil jeg anbefale at man får, altså det finnes jo ting å kjøpe på apoteket, men jeg tror nok at de som tilpasset deg, eller som har en viss tilpassing I seg, de som fungerer best. Så det et kjempestort tema, og det bil, og det skal vi ikke si mye om, det står også mye om på vår nettside, men man kan, skal vite at du kan få tilpasset bilen din, selv om du har kjøpt bilen selv, så kan du søke om hjelpemidler til bil, sånn at du sitter godt, for det viktig å sitte godt når man kjører langt. Passe dypt sete, støtte for underarmene, noen må kanskje ha forlengede pedaler for å sitte og kjøre med arbeid på lang, som full strekk, og nesten ikke ha hern I gulvet, det jo helt håpløst. Så det og disse hjelpemidlene ikke økonomisk behovsprøvd, så de ikke avhengig av inntekt, det sånn, som hjelpemidler, sånn som alle andre hjelpemidler som man søker om og beskriver funksjonen og hvorfor man trenger det. Vi har noen eksempler på, dere ser dere ta bilder, men denne her blir lagt ut altså. Den. Og her det noen enkle hjelpemidler til bil. Det sånn svingpute som ligger på en stolen der, så det lettere å vri seg ut. En sånn dings til å få ned sikkerhetsbeltet. Og så, hva det på det med setet der da? Ja, kileputen. Ja, det her bildet har du tatt etterpå. Kileputet, hvis det blir for dypt set I bakkant, så kan du bare legge på en kileputet. Dette enkle løsninger. Og så håndtak, ekstra håndtak på døra på innsida.
enkle løsninger, så finnes det mye mer avanserte. Du kan jo få helt dreibart, helt sete for å komme deg ut og inn av bil. Og da må man, det samarbeid med bilsenteret. Ergoterapeut først, og så bilsenteret. Så det store tema om man kan søke selve bilen, og da jo det også et stort tema. Det finnes, for å si det veldig kort, for å kunne få stønad til bil, og det vet dere sikkert aller meste om, så må man kunne ikke, altså da ikke offentlige kommunikasjonsmidler det som dekker ditt transportbehov. Da må du begrunne at du ikke kan komme deg dit du vil med offentlig kommunikasjon. Punkt 1. Og heller ikke med TT-kort og alle de andre transportordningene. Så det to typer biler. Det ene den som ofte en personbil, tilskudd til bil til arbeid og utdanning. Da må man være i arbeid eller i utdanning for å få. Det ikke lenger sånn at du kan få det bare fordi når du hjemmeværende og trenger en personbil. Det tatt ut. Og hvis også den andre typen bil, det spesialtilpasset kassebil. Det hvis du trenger å ha med deg rullestol. Før så var det sånn at du overhovedet ikke kunne gå i helt tatt for å få spesialtilpasset kassebil. Det det heldigvis en endring på, men du må ha nedsatt gangfunksjon, men du skal kunne gå inn i førersetet, men du må liksom ha det grunnen at du må ha med deg rullestol. Og så det dette med hvordan få tilskudd til endringer i boligen. Der Husbanken, de har også veldig gode sider, hvor det står om tilskudd til utredning og prosjektering som man kan søke om for å få arkitekthjelp, hvis man skal ha store ombygginger, og så det tilskudd til tilpassing av bolig, som kan være kjøkkenet, eller badet, eller inngangspartiet. Det mer økonomisk behovsprøvd etter inntekt. Og så finnes det forskjellige typer lån til kjøp og bygging og omgjøring av bolig, så alt dette står veldig greit på nettsidene til Husbanken. Det jeg vil anbefale hvis dere skal gjøre store endringer, så dann en boliggruppe med boligkonsulenten i kommunen. De fleste har det. Ergoterapeuten og kanskje en fra boligavdelingen på hjelpemiddelsentralen som kan sammen med deg planlegge ombyggingen. Så du får de tilskuddene som trengs. Så da har jeg nevnt ergoterapeuten i kommunen sikkert 20 ganger. Og vi på TRS, vi skal jo ikke gjøre det som kommunen gjør, men vi vil veldig gjerne samarbeide, så de må bare ringe oss, så kan vi være diskusjonspartnere. For de har jo kanskje bare møtt deg med den diagnosen, mens vi har møtt mange. Så vi vil veldig gjerne være diskusjonspartnere, men vi kan ikke gjøre jobben. Det det de som skal gjøre. Men vi har mye erfaring som de kan få ta del i. Så det litt lenker til de hjelpemidlene som var på bildet. Og referanser til de artiklene som stod på bildene. Yes. Da ble det tida ute, men det noen som brenner inne med en kommentar eller spørsmål, eller som vil si noe om det, så det fritt fram nå. Flere gode tips og løsninger. Ja, vi veldig ute etter det. Jeg tror jeg må ringe deg, Stian, når du har ferdig med huset. Og vise oss rundt sånn digitalt. Vi får jo ikke reise jo ikke noe særlig mer. Etter pandemien så ble det slutt på utreiser. Men vi har mye gode videokonferanseutstyr da, på TRS. Der har vi en. Ja, Jeanette. Ja, mine jenter, de har brukt el-sparkesykkel. Mm-hmm. Det litt sånn omstritt. Hva heter sånt, transportmiddel, men vi bor way out i ingenting, skulle jeg si. Det ikke noe særlig buss, og vi bor høyt oppe, vi ganske bratt bakke, så å gå helt umulig. Det har fungert veldig bra, de har fått streng beskjed, det ikke lov å kjøre så fort, og alt det der, de skal trekke over gangfelt og sånt, så det ikke noe problem. Men etter den nye lovendringen, der man skal være 12 år for å bruke elsparkesykkel, så fikk vi plutselig et problem når de 8 og 11. Ja. Men da det bare å ta kontakt med det lokale politikontoret, så får dere en godkjenning, fordi de bruker det som hjelpemiddel. Ah. Så får de en sånn fin liten lapp fra politiet, som de bare skal ha med seg, så det lov. Husk forsikring. Ja, godt tips. Det som fint med sånne kurs, er at dere virkelig kan dele erfaringer. Ja. Nei, men takk for det dere lærte oss, og så må dere ha lykke til videre med kurset.
og da det vel I hvert fall I utgangspunktet nå litt lengre pause, men vi skal si fra til de andre. Så, men... Er det ikke nå de skal trene? Ja, men den økta skulle... Jo, vi skulle være ferdige, det sant, det som tuller nå. Kvart over startet det igjen. Så da holdt vi helt på tiden.